Hei og velkommen til en ny vlogg. Som dere ser så står jeg i en ganske kaotisk Oslo-leilighet. Det har skjedd litt siden sist. Pappa var her for et par dager siden, så nå har jeg en stol, et bord, en kommode, to speil og en hylle. Og så tok han også med litt småting og klær og så videre, så det var deilig å få litt på plass. Jeg har også hatt besøk av søsteren min. Så hun har hjulpet meg med å pakke ut, ta inn i skapet. Vi var en tur i Bogstadveien i går, og så handlet vi inn litt nytt. Så jeg kan jo vise litt nye innkjøp. Ikke at det var sånn veldig mye, men det var noe litt. Vi var nettopp og spiste på San Francisco Bread Bowl, og det var så godt. Det var sykt sånn comfort food. Det er litt dumt at jeg går sånn herifra. Jeg kommer til å spise det ganske ofte. Jeg tok noen klipp som dere så i begynnelsen av videoen, så nå har jeg nettopp følt søsteren min til flytoget. Står her alene for til første gang. Jeg har sovet her en natt før alene, og det var etter L-festen. Og nå skal jeg sove her igjen alene. Men i morgen så skal jeg på Stavernfestivalen med to veninner, så det blir supergøy. Vi skal sove på Farris bad, og det er så luksus. Så det gleder jeg meg til. Så siden dette liksom er den første ordentlige ettermiddagen som jeg har her alene i leiligheten, så følte jeg bare at jeg måtte gjøre noe. Jeg hadde ikke lyst til å bare sitte her. Jeg har ingen sofa. Vi har sittet på pute på gulvet de siste dagene. Jeg hadde ikke lyst til å bare sitte på gulvet her alene. Jeg synes det var litt trist. Det var litt uvant. Litt rart. Så da er det bedre å vlogge, sånn at jeg har noe å gjøre. Det blir litt mindre ensomt når jeg snakker med dere. Jeg har fikset litt mer inn i skapene her. Jeg husker ikke helt hvordan det så ut når jeg viste dere sist, men jeg tror det var ganske tomt. Sånn ser det ut nå, så jeg har fylt på med litt ting. Det er litt ting inn i oppvaskmaskinen også da. Her har jeg fått noen av koppene mine, men det er fortsatt ganske mye igjen i bergen. Og jeg hadde jo bare to av disse, så nå har jeg to til. Jeg kjøpte to til i går. Jeg kjøpte to til av de. Kjøpte ett til sånn, kjøpte ett til sånn. Men jeg har også den, og den har jeg mer av i bergen som jeg skal ta med. Jeg ville bare ha noe fine fat i Bergen også. Og så synes jeg at disse var ganske fine. De kjøpte jeg på H&M Home. Det er sånn til å ta ut av ovnen. Trengte en sånn. Sånn til å lage isbit. Litt sånn kjedelige ting. Jeg kjøpte også litt kniver. Og litt forskjellige. Altså, jeg skal ikke ha det sånn. Men skuffen min er så liten, så jeg må ha det i noe. Og dette er det beste jeg har hittil. Jeg prøvde å finne en fin sånn, som jeg kunne ha alt dette kjøkkenutstyret i. Men jeg fant det faktisk ikke i går, så jeg tror jeg skal bestille på nettet. Kjøpte også et tørkestativ, som var mye større enn jeg trodde. Jeg ville egentlig ha et lite. Men jeg har tydeligvis sett feil på målene. Så dette er da et vanlig stort et. Og denne hyllen hadde jeg faktisk på badet i den forrige leiligheten, men jeg tenkte at den passet fint der foreløpig. Nå har jeg bare samlet litt pynteting. Dette kommer jo garantert til å forandre seg. Jeg har også fått en kommode som jeg har begynt å organisere litt i. Som sagt, så skal jeg ha det veldig organisert i den leiligheten. Synes det er en bra start. Disse er forresten helt knuste derfor de er på siden. Denne kjøpte jeg på Clas Ohlson i går. Synes den var veldig genial. Jeg er på jakt etter flere sånne bokser, men jeg husker ikke hvor jeg kjøpte disse. Hvis dere vet det, gjerne gi meg en lyd. Jeg har en sånn på badet også. Her var den, siden det er ingen plass inni her, så tror jeg at byteproduktene mine kommer til å se sånn ut en stund. Her er liksom de produktene som tar mest plass. Sånn som disse hårsprayene og sånn, det var ikke plass i skuffen som jeg nettopp viste. Og litt ting som jeg bruker hver eneste dag. Det er jo rens, fuktighetskrem og så videre. Her har vi også en skuff med litt forskjellige. Her er produkter som er reisestørrelse. Her er det kun sheetmask. Litt ekstra beautyprodukter. Elektronikk. Litt pynteting. Beta-karoten. Lys. Og så videre. Litt sånn kjedelig skuff. Og så har jeg fått samlet litt treningstøy. Her er det litt kaotisk, men i hvert fall litt håndklar. Her er jo de fine Missoni-klutene som jeg fikk på L-festen. Så fine. Her ser dere at jeg har tatt opp en. Nederst her har vi litt sengetøy. Altså, jeg tar imot all tips om organisering, fordi dette går ikke. In my closet! Så har jeg bare hengt opp det jeg har. Begynner allerede å fylle seg, og dette er sikkert uten å kødde 2% av klærne mine. Og buksene synes jeg faktisk er det verste, fordi at når jeg drar ut en bukse her, så ødelegger jeg hele haugen. Jeg må finne en annen løsning enn dette, tror jeg. Og ikke tro at det dere ser nå er alle klærne mine, fordi at jeg har nesten ikke tatt med noen klær fra Bergen og hit, fordi det var ikke plass i bilen til pappa. Jeg prioriterte litt større ting. Så jeg håper dere synes det er kjekt når jeg viser at jeg flytter inn litt etter litt. Det er jo så langt ifra
ifra klart her, at det jo bare ting overalt, rot overalt. Jeg vet ikke hvordan jeg skal organisere ting, men jeg er litt på vei. De største møblene skal jeg som sagt bestille. Men siden dette er den første kvelden alene i leiligheten, så skal jeg prøve å få ryddet litt etterpå. Jeg skal tenne litt lys, gjøre det litt koselig. Jeg må også pakke til staveren, og så må jeg litt tur på Sara for å bytte noe. Så det er egentlig det som er kveldens planer. Så som dere ser, litt rot her og der, men det gjør ingenting. Men jeg skal prøve å få det ryddet etterpå. Videoen er i samarbeid med protein.no. Hvis dere har følt meg en stund, så vet dere at jeg har vært helt obsessed med protein.no sine produkter. Jeg tror det er i snart 4 år nå. De har så mye digg, og i det siste så har de fått en del nyheter. Og før jeg viser dere mine favorittprodukter fra protein.no, så vil jeg bare si at jeg har en rabattkode. Og det er Jenny 25, og den gir dere 25% rabatt på alle ordinære varer. Jeg skal også linke til produktene jeg viser nede i infoboksen. Så som dere vet, så er jo jeg i en flytteprosess, og jeg har ikke sånn veldig mye i leiligheten, men jeg har noe av det viktigste. Jeg har en del produkter i Bergen også, men jeg tenkte at jeg måtte få med meg noe av det som jeg bruker aller mest. Og det er disse pannekakene, smoothie bowl, proteinpulver. De har så mange forskjellige proteinpulversmaker, men her er det jordbær og banan. Den er veldig god i smoothie. Eplesider eddik, gummisene mine. Proteinbar, cookie dough, dette er min favoritt, dødsko. Peanøtter dekket med sjokolade, de så helt nydelige. Og her har vi hvitsjokolade, cookies, peanøttsmør, pre-workout. Og dette er da en av nyhetene, nemlig energidrikk. Og som dere sikkert vet, jeg elsker energidrikk. Og her har vi smaken original, men jeg kan legge inn et bilde eller video av alle smakene. Det er 4 forskjellige smaker. Vi har fersken, eple, original og tropisk melon. Så jeg tror nok at dette må være favorittillen min på kjøkkenet, men nå tenker jeg at vi skal lage litt frokost. Og da liker jeg veldig godt denne protein smoothie bowlen. Og i stedet for å styre med å prøve å lage smoothie for den riktige konsistensen og så videre, så tilsetter du kun vann. Og det blir alltid helt, helt perfekt. Du kan jo også velge hvor tjukk du vil ha smoothie bowlen. Jeg liker den ganske tjukk, så jeg tar litt mindre vann. Jeg topper alltid med peanøttsmør. Og så har jeg også litt bringebær og blåbær. Jeg elsker å lage proteinpannekakene til lunsj. Det er helt genialt i en hektisk hverdag. Samme smoothie bowlen. Disse tar seriøst under 10 minutter å lage. Du tilsetter kun vann, eventuelt melk. Og jeg pleier også å mikse det i en shaker. Og de er så gode, og ikke minst fluffy. Altså, bare sjekk hvor gode disse pannekakene ser ut. For en snack on the go, så er selvfølgelig proteinbaren og peanøttene med sjokolade helt perfekt. Peanøttene får dere enten med vanlig melkesjokolade eller mørk sjokolade. Og i tillegg til denne cookie dough-proteinbaren har de også en proteinbar med sjokolade og peanøttsmør. Og den er skikkelig fudgy og god med masse proteiner. Før trening så tar jeg alltid boost for å yte maksimalt. Vanligvis er jeg ikke særlig glad i smaken til PVO. Men disse kan jeg virkelig, virkelig anbefale. Både når det gjelder smak, konsistens og effekt. Jeg tror appelsin- og mangosmaken er min favoritt. Det er ikke alle som liker proteinpulver, og da må dere prøve dette. Det er et forfriskende, juice-lignende proteinpulver. Jeg har aldri sett lignende. Så digg og fresh nå i sommer. Men her kommer en shake som garantert vil gjøre sånn at dere liker vanlig proteinpulver også. Og det er å blande proteinpulver, banan, isbitter og vaniljemelk. Dette er godt uansett hvilke proteinpulver du bruker. Og shaken får en så digg og kremete konsistens. Det er akkurat som en milkshake. Ikke glem rabattkoden min igjen i 25, som gir dere 25% rabatt på alle ordinære varer. Jeg har også linket til alle produktene nede i infoboksen. God morgen!
morgenbloggen. Nå er jeg nettopp sminket og gjort meg klar til å ta bussen til Stavernfestivalen. Det er en liten time til jeg må gå. Det er så dårlig vær. Det lyner, det tordner, det styrtregn. Så en litt halvveis start på Stavernfestivalen. Men de to neste dagene skal være helt nydelige, så jeg klager ikke. Men det kan hende vi tar en litt rolig første dag. Vi sjekker inn på hotellet, vi går på spa, tar en middag, tar et par drinker, og så drar vi og ser på konsertene. Jeg tror ikke det skulle regne så mye i kveld. Så nå er jeg egentlig klar for å gå. Jeg gjorde litt ærend i dag tidlig. Jeg har pakket, jeg har vært på polet. Jeg måtte på apotek og kjøpe linser. Det er alltid sånne ting som dukker opp rett før jeg skal nå. Men planen min, den var jo å vlogge i går kveld. Og sånn ble det ikke, fordi at, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal beskrive det, men jeg er veldig glad for at jeg har flyttet, men jeg synes også at det er litt kjipt og litt vanskelig, og jeg føler at det går litt mer opp for meg. Når jeg er alene, og jo mer jeg er her, og når jeg er alene, så kan jeg overtenke litt. Jeg har vært veldig flink til å ikke overtenke for mye, vil jeg si, de siste årene. Det gjorde jeg hele tiden før. Det er sikkert noe med alderen også å gjøre, men jeg overtenker ikke så mye lenger. Men siste døgnet, jeg har tenkt så mye. Jeg har hatt mareritt hele natten at de sykeste tingene har skjedd. Og i går, når jeg gikk hjem på bokstavet igjen, jeg hadde seriøst tårer i øynene. Jeg bare sånn, hva er det som skjer? Jeg følte meg så ensom, selv om jeg ikke er ensom. Og jeg bare savner Ayla. Nå er det sånn en uke siden jeg har sett Ayla, og det er fortsatt 6 dager til jeg skal se henne igjen. Så jeg tror at hvis jeg har Ayla her i Oslo, så føler jeg meg litt mindre ensom i hverdagen. Og i tillegg så er jo jeg i en litt mellomfase nå. Jeg kommer jo til å trives mye mer i leiligheten når jeg får på plass alle tingene mine. Og jeg på en måte klarer å lage meg en hverdag, men nå når jeg bare går rundt her, en dag der, så skal jeg vekk, og så skal jeg til Bergen, og så har jeg ingen av tingene mine her. Jeg ville tenne litt lys i går, hadde ikke lighter. Jeg skulle spille inn et samarbeid, måtte ha ring light, hadde ikke det. Så da blir alt liksom halvveis. Jeg får ikke gjort det jeg pleier å gjøre i Bergen. Så vanligvis så kan jeg trives, og så gjøre min egen greie i hverdagen. Jeg må ikke være med folk 24-7. Og i tillegg, nå når jeg skal til Bergen etter Stavern, så har jeg 6 dager i Bergen, og det blir de siste 6 dagene der mamma bor i Bergen. Og det blir kjemperart. Jeg er så vant til å ha et hjem i Bergen, at hun bor i Bergen, så det å liksom ikke ha et familiehjem i Bergen, det gjør det også veldig uvant, og da blir det kanskje litt større å flytte hit. Fordi da kan jeg ikke bare dra hjem til Bergen. Da blir det ikke sånn mer, da har jeg liksom ikke et hjem der. Jeg følte jeg bare måtte være litt real og bare... Jeg føler meg sånn at jeg vil ta øynene nå. Og jeg vet ikke hvorfor. Altså, jeg hater egentlig å snakke om følelser. Altså... Jeg vet ikke hvorfor jeg får ta øynene nå. Og det gidder jeg faktisk ikke, fordi jeg har nettopp sminket meg. Men jeg... Altså, jeg liker virkelig ikke å snakke om sånne dype ting, om følelser, og det man føler jeg liker å bare... Hvis jeg for eksempel ligger i sengen, og så begynner jeg å tenke hva som helst. Triste tanker. Så tenker jeg inni meg, nei, jeg vil ikke tenke på det, jeg vil ikke tenke på det. Og så begynner jeg å tenke på noe helt annet. Så med en gang jeg tenker noe, som jeg kanskje blir litt lei meg av, så bare skyver jeg det vekk. Hvis jeg snakker med noen om noe trist, så er det som oftest mamma. Eller Emil, men sånn, utenom det, no. Da vil jeg være happy girl. Og det kommer til å ta meg igjen en eller annen gang. Jeg er litt emosjonell om dagen, men det er vel naturlig når man går igjennom en liten forandringsfase i livet. Shake it off! Som jeg gjør når jeg ligger i sengen. Altså, jeg tenker den, hvis jeg begynner å tenke på den. Og kanskje tenk på det, og så begynner jeg å telle sånn. 1, 2, 3, 4, 5. Så begynner jeg heller å telle når jeg tenker på triste ting. Altså, jeg trenger hjelp. Jeg føler at jeg aldri går med håret løst lenger. Jeg synes bare det er så digg å ha det bak, hvertfall når jeg skal reise og sånn. Men jeg må ta meg en lang dusj. På Faris bad håper jeg at venninnen min har med Dyson, så jeg kan låne den. Men nå skal jeg prøve å få pakket helt ferdig. Jeg har jo sikkert med meg alt for mye. Kjøpte en liten små syre. Det er så populært med sånn denim for tiden. Dette er en L gammel dongerikjole, men jeg synes faktisk at den er veldig fin. Ups! Altså, visdomstannen min, den dreper meg for tiden, så jeg må ha med Paracet og Ibux. Jeg må faktisk bare fjerne den tannen. Jeg har bare ikke kommet så langt. Så jeg begynner egentlig å bli ganske glad. We'll be right back.
Sorry for rotet i bakgrunnen, men å vlogge på Stavern, det gikk jo dessverre rett i dass. Jeg må bare beklage det. Jeg husker ikke om jeg nevnte det, men dagen jeg skulle reise på Stavern, så fant jeg ikke laderen til kameraet mitt. Det var lite strøm. I ride the power. Jeg hadde med kameraet mitt og viste deg hvilken lader funket til dette kameraet. Jeg tror jeg kjøpte USB som greide å putte inn i stikkontakten. Jeg tror det ble nesten 1000 kroner. Jeg kommer på Stavern. Skal ta kameraet mitt for lading? Nei. Det var feil lader. Kameraet mitt ville ikke lade. Allerede sekunder vi kom inn på hotellrommet, så begynte kameraet mitt å blinke lite strøm. Så jeg hadde faktisk ikke sjans. Jeg fikk noen minismå klipp med kamera, og så prøvde jeg også å filme litt med mobilen da. Så det var jo litt kjipt. Men for å være helt ærlig, så vet jeg ikke hvor mye vlogginnhold jeg faktisk hadde klart å vlogge. Dagen vi kom, så tok vi det faktisk ganske rolig. Vi kom ganske sent fordi det var så lang kø. Så vi spiste egentlig bare på Peppes, og så dro vi på spa, og vi var på spa så lenge. Vi fikk en voksen kjeft på spa, fordi vi hadde med mobilen inn på spa, og det var ikke lov. Men det var faktisk absolutt ingen personer inne på spa, så hun ene venninne min, hun bare, jeg skal prøve å ta et minibilde inne på spa, fordi det var helt nydelig, altså spaet på Farris bad, det var så fint. Og så når det ikke var noen folk der, så snakk om frem mobilen, tok et bilde, så var det en mann som så det. Og vi fikk så voksen kjeft, altså det var, jeg skal hente vakten, så skal vi kaste ut både deg og mobilen din, så sånn er det. Man bør følge reglene selvfølgelig, men det var liksom ingen folk der. Men det var helt nydelig på spa. Etter det så la vi oss i sengen, klokken var vel blitt sånn 10:30. Vi ligger der, vi hører konsert, vi hører fyrverkeri. Broiler er overalt på story. FOMO. Siden jeg hadde ganske FOMO fra torsdagen, så ville jeg si at det gikk ganske hardt ut fredagen. Så jeg vet ikke helt om jeg hadde vært i stand til å vlogge, men hele Stavern var dritgøy. Vi var så heldige med været. Farris bad var bare helt nydelig. Jeg må også bare si sorry for at jeg ikke sitter på samme spotten hver gang jeg snakker til kameraet. Men det er liksom kun her jeg har den stolen, så jeg kan sitte og snakke med dere. Jeg håper jeg skal på Stavern neste år også. Tilbake i Oslo. Jeg skal være her et par dager før jeg skal tilbake hjem til Bergen. Og i begynnelsen av videoen så sa jeg at jeg hadde besøk av søsteren min. Og i dag så kommer hun andre søsteren min inn til Oslo for å se leiligheten. Vi skal være her en natt, og så skal jeg være med familie i morgen, og så skal jeg til Bergen. Så vet jeg ikke helt hva dagens planer er. Jeg tror vi skal gå og se litt rundt i butikker, kanskje gå ut og spise litt senere i dag. Og så skal det faktisk bli veldig dårlig vær. Vi skulle egentlig på Tusenfryd, men siden det skal være så dårlig vær, så dropper vi det. Men nå skal jeg egentlig bare komme ned til togstasjonen, og så møter hun der, og så får vi se hva vi gjør.